Velkommen til byen vår. Hva i helvete? Hele Minecraft-eventyret er en hemmelighet som ingen vet. Hvem er du for noe? Jeg er Steve. Ok, jeg kommer til å angre på dette her. Minecraft-filmen. Sånn. Se over alle siden. Wow. Dette er kult. Vi er i. Men hei du, hvem er du? I neste år, vi skal prøve å ta deg i Minecraft-verdenen og sjekke hvem som er best. Du har sikkert hørt de før, og nå er det på tide å ta hevn alt mulig. Så kom til redde verden. Vi kommer til å være flinke på alt. Fordi denne historien er en myte av historie. Og jeg kan alt mulig, og jeg vet hva som helst. Fordi jeg er Steve. Minecraft-filmen. Yay! Velkommen til byen vår. Hva i svarte? I denne verden er det mer mystiske eventyr som du tror. Hvem er du? Jeg er Steve. Ok. Han fyren her er en drittsekk. Minecraft-filmen.